Nei, man ser egentlig ingenting. Ja, her er litt blått. På virkelig vant til dekkskill, men kanskje jeg blir død. Og det vant etter røsle er blått, så ja. Men jeg er på vei til Nordmarktkapellet. Veldig tydelig på det av vannet. Ha det bra, vi ses der. Ja, da er jeg her. Det er ganske fint. Ja, det er Nordmarktkapellet rommet vårt. Fint her. Ja, jeg håper at vi kan ses mer på denne vloggen. Ha det bra. Ja, da har jeg tatt på meg det jeg skal sove i, og nå er det kveld. Så ses vi i morgen da. Ha det. Ja, da har jeg våknet og begynt å pakke. Her oppe etter vi ser det. Ja, nå håper jeg at vi ses på turen tilbake igjen da, så er vloggen slutt. Ha det bra, da er vi ute, og jeg skal snart dra. Håper jeg at vi ses på turen. Da er jeg på vei tilbake fra Nordmarktkapellet. Og vi har Ronja ved siden av her, jeg vet ikke om hvem vi vises, men det er ikke gjør det. Men som kjøper driver. Haha, yay. Oi, da får vi nå 20%. Ja. Men håper at vi møtes senere. Ha det!